Dette er altså del to av denne forelesningsrekken om case-studier. Jeg har kalt den 'Vitenskapelighet i case-studier', i mangel av et bedre navn. Jeg skal begynne med å si litt om generalisering i case-studier. Og når man snakker om generalisering, så er det ganske sentralt, skal jeg si, sentralt i forskning, og noe man gjerne strever etter, ikke sant? Og det handler om at, eller generalisering er ideen om at man kan trekke en sluttsats fra noen til alle. Eller det er en form, ikke sant? Det som kalles induksjon. At du kan si at du observerer, la oss si, du observerer at når læreren gir god tilbakemelding, så gjør elevene bedre. Og du har et visst utvalg med det, og så kan du slutte at det er en generell ikke sant, denne observasjonen av dette fenomenet med å gi tilbakemeldinger er noe som gjelder for alle elever. Kan du trekke som sluttsats da, av disse observasjonene eller disse, ja. Eller som eksempel her, ikke sant? Mange studier viser at elever med høyt utdannede foreldre gjør det bra på skolen. Det er en observasjon, da, la oss si, eller den, ja. Og en sluttsats her vil da være at alle elever, eller at elever med høyt utdannede foreldre generelt, da, gjør det bra på skolen. Noen klassisk induksjon, altså dette kommer jo fra naturvitenskapen, ikke sant, hvor man undersøker naturlige fenomener, hvor det er en sånn lovmessighet i samfunnsvitenskapene, som Svein Andersen skriver mye om, ikke sant, så kan du ikke trekke denne type sluttsatser, eller denne type kausalforklaringer er ikke så bastante. Det er ikke noe sånn, det vil aldri være sånn at det alltid skjer, ikke sant. Det stemmer ikke, selv om det er en klar sammenheng mellom foreldres utdanningsnivå og elevenes skolefaglige prestasjoner, så er det ikke noe én-til-én, ikke sant? Det er det ikke. Det er det ikke. Men når man snakker om generalisering, så handler det også om, og som er kanskje spesielt relevant for case-studier, så har det også en generalisering som går på at du bygger en teori basert på ja, typisk på observasjon, eller observasjoner på data, da, egentlig. Observasjoner blir litt sånn snevert, litt gammeldags å snakke om det som observasjoner. Men når man opplever noe i virkeligheten, ikke sant, som man dokumenterer vitenskapelig gjennom forskning, og bruker det for å bygge en teori, for å utvikle en teori. Og ikke sant, Vygotskijs ideer om konstruktivisme og dette med den proksimale proksimale utviklingssonen, heter det på norsk, unnskyld. Proximal zone of development. Mye av hans arbeid er basert på blant annet på studier av barn. Ikke at det nødvendigvis er det beste eksempelet, men det er liksom en sånn kjent, kanskje en av de mer kjente teoriene, ikke sant, noe Vygotskij har utarbeidet. Det er ikke, så det er noe, en form for generalisering, ikke sant, at du utvikler teorier på bakgrunn av, ja. I det jeg får på en måte kalt klassisk vitenskap, som er, altså, kan du kanskje si, altså, samfunnsvitenskap, eller samfunnsvitenskapelig forskning inspirert av naturvitenskapen, og som basert på en positivisme-paradigme, eller logisk positivisme, dominerte før, eller i hvert fall ble ofte sett på som et ideal, ikke sant? Så veldig mye fokus på kvantitativ forskning, og at man kunne prøve å finne regelmessigheter og lover i menneskelig samhandling, at man var opptatt av å forstå og avdekke liksom, mer eller mindre lovmessigheter. Og man er veldig opptatt av generaliserbarhet, ikke sant? Finne noe som gjelder generelt, ikke sant?
Dette synet ble utfordra, ja, 60-tallet. Det er vel egentlig en prosess som har pågått, ja, 50, 60, 70, altså, ja, en god stund, egentlig. Ikke sant, streng positivisme har nok ikke noe står ikke spesielt, eller står ikke noe sterkt i dag i det hele tatt. Men det er liksom noe med, ja, litt av en bakgrunn. Men så blir det altså men denne krisen egentlig i samfunnsvitenskapene, ikke sant? Hvis du ikke lenger kan støtte deg på det naturvitenskapelige paradigmet og det synet på kunnskap og forskning, så blir spørsmålet, men hva da? Hva er liksom vitsen da? Ikke sant? Hva er det vi egentlig finner? Vi bare kan vi egentlig finne ut noe som helst? Kan vi egentlig få noe mer viten om noe? Eller burde vi bare, ja, undersøker vi helt ulike ting som ikke helt henger sammen? For det er jo, ikke sant, det er jo sentralt i forskningen, dette her med at man finner noe som, altså du kan undersøke et fenomen, og det kan si noe om andre fenomener eller andre sammenhenger, ikke sant, relevant for andre personer. Som har vært en Eller i tidlige tider har case-studier blitt kritisert for det. Og andre, altså mye kvalitativ forskning også. Ikke sant? At det blir for esoterisk og for snevert. Og ikke relevant for andre, ikke sant. Og responsen til den utfordringen, altså satt kunnskapssynet i parentes. Fordi det er mye man kunne sagt om det, ikke sant? Med kritikk av positivisme og så videre. Og det blir altfor stort å gå inn på her. Det er nok av bøker som har blitt skrevet om det. Men det man tenkte å kunne si et par ord om, er dette her med at man skiller mellom analytisk og statistisk generalisering. Og når du snakker om statistisk, for å begynne med statistisk generalisering, det handler om, er at man, liksom jeg åpna med innledningsvis, at du har en tendens som sier at basert på kanskje, la oss si, en spørreundersøkelse med 10 000 lærere eller elever eller noe sånt nå, så kan du se at det er en tendens til at Eller spør, kan det ikke være spørreundersøkelse, noe for data, ikke sant? At du ser at visse grupper elever gjør på et visst vis, eller at det er en sammenheng mellom noe, ikke sant? Ulike undervisningsformer, for eksempel, eller skolestruktur, eller hva det måtte være. Og et annet fenomen, det er en statistisk generalisering. At du kan si at for eksempel elever med en viss bakgrunn gjør det bedre på skolen sånn, eller hvis læreren gjør sånn, så gjør elevene trives de bedre, eller et eller annet sånt noe. Du generaliserer på bakgrunn av et stort statistisk materiale. Som er gjerne den klassiske kvantitative tilnærmingen. Mens en analytisk generalisering handler da om at man, og som er sentralt i case-studier, hvor du ikke omgjør å få flest mulig måte, mest mulig måte, altså antall, eller flest mulig caser eller noe sånt. Det er ikke det som er poenget. Men man er opptatt av å kunne analysere og bygge teori på bakgrunn av det. Man er opptatt av å forstå. Hva er det som foregår, og hvorfor skjer det som skjer? Hva er dynamikken, hva er prosessene, hvorfor skjer det som skjer? Hvorfor for eksempel hvorfor er det slik at elever med hvis foreldre har høyere utdanning, hvorfor gjør de det bedre på skolen? Ikke sant? En statistikk vil ikke kunne gi noe forklaring på hvorfor. Men det kan kvalitative studier og andre, også case-studier, kan undersøke den type forhold, ikke sant, og se hva er det som forklarer dette her. Og belyse det og forstå det, ikke sant. Når det handler om ulike typer data, så er jo observasjoner, intervjuer og dokumenter, og jeg kalte det bare tall, altså ulike kvantitative data, kan inngå. I grunnen ikke så veldig mye mer å si om det, ikke sant? Altså når man snakker om observasjoner som data, så er det egentlig strengt tatt er det de notatene man gjør seg, eventuelt
videoopptak. Det er en del som bruker videoopptak også, og analyserer videoopptak. Men om intervjuene også, ikke sant? Man gjennomfører et intervju, men det er altså, skal si, egentlig eller i praksis, så er det transkripsjonene av, eller feltnotatene for observasjoner og transkripsjoner for intervju, som er det man faktisk jobber med. Det er den teksten som du kan analysere og jobbe med, det er det som blir datagrunnlaget ditt, og det er det du jobber med. Og case-studier har jo gjerne ulike typer data. Veldig vanlig å bruke både intervjuer og dokumentanalyse, for eksempel. Ulike form for ja, tall, altså enten det er elevresultater, ikke sant. Det kan være noe finansi... Altså noe ting som går på budsjett og pengebruk å gjøre. Spørreundersøkelse osv. osv. Det kan også inngå, ikke sant, for å belyse caset fra ulike sider. Triangulering er jo sentralt i forskning. Det handler om altså begrepet triangulering kommer fra landmåling, hvor man håper seg lager sånne triangler. Altså man har Jeg er nesten ikke sikker på akkurat hvordan de gjør i landmåling. Jeg har aldri gjort det, men det er noe at du måler avstanden mellom noen punkter. Jeg tror du har to Ja, du definerer noen punkter. Altså noen står et sted, og så definerer du et tre eller et eller annet, noen pinne eller noe sånt, og så måler du disse avstandene. Nå brukte man bruker laser, altså i gamle dager brukte man sikkert andre ting, men poenget er at du sjekker verdiene ved å ha flere punkter. Det er noe sånt noe. Det er der dette begrepet kommer fra. I denne sammenhengen her så handler det altså om å ha flere ja, typ, altså ofte så snakker man om metode, at man snakker om at man bruker f.eks. både observasjon, intervjuer og dokumentanalyse, for man belyser det fra samme belyser saken, caset, det man undersøker, på flere måter, eller fra flere vinkler, om du vil. Det som kalles metodetriangulering, som er kanskje det man ofte tenker på når man sier triangulering. Men det kan også være andre Det kan også være altså tidstriangulering, at man undersøker noe på ulike tidspunkt. Ikke sant? At man går inn enten det er ulike tider av døgnet eller ulike tider Ikke sant? Ja, bare ulike tider. Altså kanskje komme tilbake et par uker senere, og er det fortsatt sånn, funker ting på samme måte? Den type ting. Ulike forskere, om ulike forskere som ser og opplever ulike ting osv. Teorier for de mer avanserte, holdt på å si, så kan man også belyse ting fra ulike teorier og se hvordan det tar seg ut. Andre sentrale begreper i metode og forskning er jo dette med pålitelighet og gyldighet. Jeg skal si et par ord om det. Og helt Skal vi si helt sånn grunnleggende sett så handler det rett og slett om forskningen er av en kvalitet som gjør at den har noe verdi for oss. Fordi hvis kvaliteten blir for dårlig, og når vi snakker om kvalitet her, så er det blir egentlig altså hvis påliteligheten og gyldigheten er for dårlig, som et uttrykk for kvaliteten, om du vil, så blir den forskningen enten verdiløs, fordi det er for usikker informasjon man får, for eksempel, ikke sant? Eller det er for eller feilaktig. Det kan være usikkert, eller det kan være feil, eller den type ting. Og i verste fall så kan det være villedende, ikke sant? Man trekker feil konklusjoner fordi det er noen misforståelser, rot, uklar, altså et eller annet som gjør at kvaliteten går på kvaliteten løs. Påliteligheten eller gyldigheten løs. Ja. I kvalitativ forskning, ikke sant, så skiller man mellom om man er opptatt av ting som utvalg, instrumenter, analyser i kvantitativ forskning. Ja. Og den er ikke alt, men mye av det er ganske formalisert, og man kan teste ting. Man kan få tall på hvor på pålitelighet, eller pålitelighet, for eksempel. Ikke alt, men en del av det. Og det er noen litt mer formaliserte prosesser. Mens i kvalitativ forskning så er det vanskeligere å på en måte tallfeste, og det er litt andre prosesser.
Og man snakker altså generelt opp, man etterstreber en høy grad av pålitelighet og gyldighet. Det er ikke noe man, det er ikke sånn at en studie er pålitelig eller upålitelig. Enten eller, det vil alltid være en grad av det, eller man snakker om at man forsøker å få den så ja, troverdig, eller som også brukes på i særlig kvalitative studier, troverdig eller altså trustworthy, credible, som mulig. Så dette er på en måte noe man strever etter. Litt som i etikk og andre sammenhenger. Altså man etterstrever kvalitet, men det er ikke noe som er enten eller. Ja, altså i kvalitative studier så bruker man ofte litt andre ord. Fordi det er ganske ulike tilnærminger og ulike tradisjoner osv. På engelsk så snakker man ofte om f.eks. trustworthiness og credibility. Transferability og andre, litt andre begreper. Fordi pålitelighet og gyldighet, reliability og validity på engelsk, er knytta til ganske spesifikke forhold ved kvantitative studier. Bør ikke si så mye mer om det, egentlig. Men dette her er altså ting gjelder hele forskningsprosessen. Det er ikke noe man liksom blir ferdig med. Og kanskje spesielt i case-studier, altså studier generelt, men ja, også case-studier, så er man opptatt av det man kaller for the chain of evidence, beviskjede. At man dokumenterer det man gjør, og har ulike altså, og det handler om, ikke sant, valg av informanter, deltakere, innsamling av data, at man dokumenterer det, hvordan man analyserer osv. Altså, alle disse prosessene må dokumenteres. Dels fordi man stort sett alltid skal skrive om dette etterpå. Da er det viktig å kunne gå tilbake og sjekke hva var det jeg egentlig gjorde, hvorfor gjorde jeg dette her, altså alle disse tingene her. Men også for at det kan kunne ettergås. Av andre. Nå, i praksis så gjøres det i liten grad. Det er også av hensyn til etikk osv. Man kan ikke nemlig bare dele rå data med andre uten videre. Men det er flere grunner til at det er viktig å dokumentere prosessen. Det bidrar også til å sikre kvaliteten. Ikke sant? Hvis det er et eller annet som det er noe feil, eller det er blitt noe rot, eller noe sånt, så hvis man har en god dokumentasjon, så er det lettere å oppdage at oi, sånn, her var det noe som ble endra på, eller et eller annet sånt noe. Så har man dekning for det og kan undersøke det. Utvalg. Man må skille mellom valg av case, som vi har vært inne på tidligere, og valg av studiedeltakere eller informanter som man tidligere har et ord som har blitt brukt kanskje særlig tidligere. Nå er nok deltakere litt vanligere, og kanskje spesielt i kvalitativ forskning. Ikke sant, valg av case, så kan det være om du skal ha en kommune eller skole eller et eller annet sånt, noen skoleleder som er representativ, eller som ikke er det, eller skiller seg ut, den type ting. Valg av studiedeltakere, så handler det da i realiteten om personer. Hvor man f.eks. sier at la oss si du skal velge og type Av og til velger man alle, f.eks. hvis det er altså til å si du skal intervjue alle mattelærerne på en skole, så kan det godt hende at du vil velge alle. Det er kanskje ikke så veldig mange. Og det kan være helt i orden, men av og til så er det ikke eller mulig eller ikke ønskelig å velge alle. Så må du si at ok, jeg skal velge mattelærere, f.eks. Og så sier du at ok, jeg vil Eller norsklærer, da. Jeg velger norsklærer med en mer erfaring, eller jeg velger tilfeldig norsklærere, eller tilfeldig blant de som har mer enn 5 års erfaring, fordi jeg er opptatt av ikke sant, et eller annet, ja. Og det er viktig å ha klart for seg. Og det er ikke noe sånn at det er noe fasit på hva som er rett. Det handler å gjøre om hva man er ute etter. Er man opptatt av å lære mer erfaring, eller er man ute av å få en bredde, eller er man ikke sant? Så det er ja, type vurdering må man gjøre. Runda med noen sånn praktiske hensyn og etiske også knytta til case study.
I noen Man må jo altså, og en del av dette handler om litt sånn bare å være litt sånn, bruke litt sunn fornuft og tenke på at dette er andre folk som man må ta hensyn til. Ikke sant? Om det er folk som om dette her er om det er temaer som er sensitive, og det kan være noen temaer kan være sensitive for enkelte personer, men ikke for andre. Ikke sant? Altså ting som kan ja, ting som handler, altså snakker om usikkerhet med, eller fare for å bli sagt opp, eller konflikter. Altså enkelte ting som kanskje noen kan ha ikke har noen problemer med å snakke om i det hele tatt, og andre som blir sånn der ikke være så komfortable med. Så det er sånn man må vurdere. Ikke sant? Kritikk og motsetninger og den ting kan også komme opp. Det er ikke uvanlig at studier liksom roter litt opp i konflikter og ting som skjer, ikke sant? Og det er også noe man må ta høyde for, da, og ta hensyn til, kanskje. Og gjerne underveis også. Veldig ofte så vet man ikke dette her så godt på forhånd. Dette med kontakt til deltakere kan være, noen ganger er det veldig veldig enkelt, for det er på en måte bare å ta en telefon, og veldig greit. Andre ganger kan det være mer komplisert. Det er retningslinjer for, og til dels også liksom strenge retningslinjer for hvem man kan kontakte. Man må gjerne ha tillatelse på forhånd osv. Men det er også i hvert fall greit å vite at i enkelte sammenhenger så er dette regulert. Og man må gjerne ha etikk, altså tillatelse, på forhånd før man tar kontakt med folk. Hvis man skal gjøre intervjuer, f.eks., med lydopptak. Et med eierskap til data er altså hvis det er én person eller en liten gruppe forskere som jobber sammen på samme institusjon, så er det kanskje ikke alltid like farlig. Ikke sant? Du skal gjøre noen intervjuer, så er ikke det noe sånn stor greie. Eller for studenter så er det typisk ikke så veldig viktig. Men for kvantitative data eller for større studier, samarbeid mellom ulike institusjoner, kanskje til og med samarbeid med næringslivet, som jeg faktisk er involvert i selv. Men uansett, dette er også så ting som jeg kanskje vil avklare, ikke sant? Og så har du og litt tilsvarende med publisering, ikke sant? Det er kjent at det er en del Det kan være litt konflikter og typisk mellom forskere, men også faktisk en del mellom studenter og typisk deres veiledere, da, ikke sant? Hvis de skal publisere sammen. Og det er kanskje mest på doktorgradsnivå, men gjelder generelt, ikke sant? At så fort man begynner å snakke om å publisere, så er det mye på spill. I virkelighetens verden, i verden utenfor akademia, så er det gjerne penger er på en måte liksom gangbar mynt, eller liksom det man er ofte opptatt av. Ikke sant? Altså man er opptatt av patenter og penger og den type ting. Mens i vitenskapens verden så er forskerne gjerne egentlig mer opptatt av forfatterskap, og delvis også data, som blir litt gjerne relaterte. Det er ikke så mye penger i forskning. I hvert fall ikke for utdanningsfeltet og samfunnsvitenskapene. Men publisering er ganske viktig, så det er noe som man kan tenke litt på. Og typisk så handler det om å bare være klar litt på forhånd. At hvis man blir enig om å publisere sammen med noen, så kan det være lurt å være klar på forhånd. Hvem er førsteforfatter? Hvor mye skal man Hvem er det som egentlig er med på denne publikasjonen? Det kan også være et problem at man tror kanskje at man er med, og så er man egentlig ikke det. Eller man er, ja, det er mange historier der ute om å rote med den type ting. Så det er bare ja. Bare greit å være klar over, hvis man begynner å snakke om å samarbeide med andre, egentlig, så er det lurt å ha noe sånn forståelse på forhånd og være eksplisitt. Helt til slutt, jeg har ikke noe godt ord på det, så jeg bruker bare det engelske 'member checking', men det er også greit i kanskje spesielt intervjuer hvor man sjekker Altså, det handler om at man typisk da etter et intervju snakker med Eller man gjennomfører et intervju og har en transkripsjon. Og viser denne til den man har intervjua, og hører er dette greit. Står du inne for det? Er det dette du ville si? Holdt på å si. Journalister gjør også det litt rutinemessig, faktisk. At man, de, og da er det gjerne den ferdigpubliserte teksten som de journalistene er opptatt av, mens forskere kan kanskje også være vel så opptatt av selve intervjuet. Ikke sant? Fordi det er noe med at
Det kan også være utdrag av tekst, publiserte tekster, ikke sant, i forskningssammenheng. Tolkning kan også være mulig å høre med. Er dette en rimelig tolkning av det du sa? Er dette her på en måte en rimelig analyse? Men når det er sagt, så er det ikke sånn at alt, altså forskeren må også ha en viss, eller må ha en frihet til å kunne analysere og tolke og sette ting i et større perspektiv, ikke sant? En deltaker vil, eller en vanlig person som blir intervjua, vil gjerne ha sitt perspektiv og være opptatt av liksom sitt nivå og kan ha mange innsikter, men alt det forskeren skriver, det er jo ikke, det må vedkommende stå inne for. Altså forskeren må stå inne for det, og det er ikke deltakerne vil ikke nødvendigvis kanskje til en gang helt forstå eller være med på det. Det er ikke det som er poenget, men poenget er at det kan være aktuelt å sjekke at du ikke måtte ha misforstått noe, eller at du ikke har tolka noe feil, eller den type ting. Ikke sant? Det handler mer om det. Det er ikke noe man må gjøre, men det er noe man kan gjøre. Og noen personer man intervjuer, er ikke interessert og bare 'Nei, men det gidder jeg ikke å bruke tid på, det er ikke så farlig.' Ikke sant? Og andre er veldig opptatt av det. Og noen, ja, ikke sant? De fleste er kanskje et sted midt imellom. De gjør det hvis du blir bedt om det, eller kanskje hvis det er viktig for deg. Så kanskje de vil gjøre det, ikke sant? Den type ting. Men det er greit å være klar over.